Dette er gutta. Våren kommer, og det, selv om jeg blir enig om sol eller regn, eller snø, eller minusgrader, eller sol og plussgrader, så er vi her igjen. Gutta på golvet nummer 17, og jeg, tallene våre fikk like mye opp og ned som NASCAR-indeksen her, men selv om folk åpner samfunnet igjen og alt mulig, så skal alltid meg, Trond Atten Tveiten, og min makker. Halla, skolen. Vær med dere i ukelig podcast fremover, for dette er nummer 17 på gutta på golvet i år. Ja. Vi har lovet at dette året her skal fylles med litt ekstra gutter, og gjester til og med. Ja. Og, tenker du burde du på Børsens barna, eller på andre? Altså, åh, yes. Selvfølgelig, og av beskjedenhet. Jeg har bursdag, og jeg fikk for... Du har fylt 25 igjen, og det fortjener du... Ja, det er 21. gang nå, ja. Ja, og det fortjener du selvfølgelig, dessverre, jeg beklager, Trond, en liten trall, en liten sang, og en liten skål, ikke minst. Yay! Nå må vi synge for børsdagsbarna, og det er selvfølgelig en dansk versjon av børsdagssangen, som gjelder. I går var Tronds fødselsdag, hurra! Hurra, hurra, han sikker seg en gave for, som han ønsker seg, og med deilig sjokolade og kager til. Hvor spiller han, hvor er han glad? Hurra, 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 men denne dagen også hurra, og hjemme venter mor og far, med deilig sjokolade og kager til. Og når han hjem fra skolen går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest. Og hvem der kommer med som gest, for deilig sjokolade og kager til. Til slutt vi roper høyde i kor, hurra, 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 gitt Trond lenge leve må, og sine ønsker oppfylt for, med deilig sjokolade og bajer til. Ah, tusen hjertelig takk, tusen hjertelig. Åh, Gud, det her var utrolig vakkert. Det var en sånn min danske ekskjæreste. Jeg hadde gitt deg toppkarakter for danskene der, Anders. Jeg vet, det er akkurat det. Det er akkurat det svir. Men det var en forhold som hylles, da. Det må du ta. Altså, det som... ja, jeg hadde jo plukket en liten... løvetann opp fra veikarten til deg, hvis det var det jeg stod på. For å gratulere med dagen. Så du får ta det som det er det. Ja, nei, jeg setter veldig pris på det, og selvfølgelig, jeg feilte jo for de som lurte på det, så feilte jeg dagen i går med de tre tingene like best. Japansk mat, cheesy 80-tals skrekkfilm, og... Fitte. Ja, alkohol. Nei, slik griser kan vi ikke snakke av. Nei, det har ikke noe å gjøre på... Riksdekkende fjernsyn, det er du rett i. Nei, vi pleier å være litt mer smakløse, så gjør vi ikke det. Vi er mer sofistikerte som vanlig. Sofistikerte? Sofistikerte, vet du. Ah. Du, jeg har jo må... vi snakket om gjester, og neste uke, folkens, da kommer faktisk en gjest som... da, folkens, første gang neste uke skal være første kvinnelig gjest. Ja. Det blir en 1. mai-spesial, siden 1. mai faller på en lørdag i år, så kan du si at det blir en 1. mai-spesial. Og gjesten, jep, vi må begynne til å reklamere litt for dette her, dette er Sofie Marhaug. Mm. Og jeg tror, ja, og selvfølgelig ingen, dette er jo en av de, jeg husker jo, ja, jeg skal, nei, den historien skal jeg fortelle når Sofie Marhaug er her faktisk, for jeg husker mitt første møte med Sofie Marhaug. Hun er en høyt respektert politiker, var en av de personene som faktisk fikk flest kumuleringer og slengere ved forrige kommunevalg. Mm. Så, hvem vet, kanskje noen år så blir hun den nye Oddi Mildeteig, hvem vet.
Jeg vet. Men folkens, det her går til alle menn. Jeg har en liten, jeg må, kan jeg forholde en liten tale, Anders? Ja. Er det sånn middelalderende menn-tale som... Nei, det er til alle sinte menn der ute, som sikkert fått med seg forslaget i Bergen om at man skal ha flere gatenavn som med kvinnenavn. Jeg hører at man snakker om woke, man snakker om identitetspolitikk og veldig mye. Folkens, ta dere en bayer og fucking slapp litt av. Menn kommer fortsatt til å få ting oppkalt etter seg, og vi kommer... Og lignende hans. Du kan fortsatt få lov til å være mann, du kan fortsatt få fotballkamp, like musikk. Det er bare snakk om å dele en felles kake av som vi har. Så fuck you all, slapp litt av. Hvis du kunne vise like stort fuckings engasjement for de menneskene som sliter under koronakrisen, da skulle du få fortjent en medalje, men det her blir for patetisk. Det er det jeg skulle si. Det var veldig patetisk. Men de som også har vist engasjement, vi må fatte, jeg pleier ikke så mye på fotball, men de som har vist engasjement siste er faktisk supportere. Mm. Og det var jo noe snakk om å lage en ny superliga av fotballklubber, og det har ikke vært første gang fotball. Dette har vært i planen over 20 år, jeg har hørt det flere ganger, men nå tenkte jeg skulle gjøre det. Og jeg ble sittet og se på eieren av Liverpool, holdt retrett-tale. Oh, wow. Snakk om å ikke skjønne sitt eget publikum mer enn de folkene der på toppen der har gjort. Nei, og det er... Så fotball har alltid vært, og dette er det som er så utrolig vakkert med fotball. Altså, ja, fotball er kommersialisert. Ja, det er for mye penger i fotball. Ja, det er mye så feil. Men samtidig så er det fortsatt drømmenes paradis. Mm. Og det er sånn greiene med at liksom, Laksvåg IL har en mulighet til å rykke opp til tredje divisjon. En mulighet til å rykke opp i Obos-ligaen. En mulighet til å rykke opp i Tippeligaen. En mulighet til å vinne serien i Norge. En mulighet til å bli cupmester i Norge. En mulighet til å spille i Europa mot andre sterke europeiske lag. Alle har en sjans. Ja. Og det er alltid at fotballens idé og tanke hele tiden. Altså, Pelé kom fra slummen i Brasil. Mm. Maradona kom fra ingenting. Så du kan ta alle de store fotballspillerne opp gjennom tidene. De kom fra slummen, de kom fra ingenting. Fotball ga de, og det er liksom, mye av fotballens ideologi og filosofi at alle skal ha en sjans, alle skal ha en mulighet. Vi har sett Rosenborg har slått AC Milan. Dette er drømmenes teater. Og du har hatt Europa-cup, på et stadion for eksempel. Altså... Ja, nettopp. Bare fordi at du gidder å ha et årsmøte i en fucking fotballklubb et eller annet sted i verden. Når du gidder å stille et lag, så skal du ha en fuckings teoretisk mulighet til å bli vinneren. Ja. Og det er hele tanken bak. Og derfor er fotball så jævlig viktig i hele verden. Så verdens største idrett. Fordi at nettopp disse budskapet, alle skal ha en sjans. Og så indirekte kanaliserer vi liksom litt sånn demokrati, menneskeheter og sånn, gjennom det. Og når disse her... Det var de 15 rikeste klubbene i Europa bestemt seg for å starte Europa League Super League, ja. Der det var ikke mulig å slippe inn mindre du hadde penger, altså, du kunne ikke kvalifisere deg inn, du måtte ha bli sluppet inn først. Så gjorde supporterne et vanvittig opprør. Og det er bra. Og det som irriterer meg mest med det er jo det faktum at de vil ri to hester samtidig. De vil ha alle fordelen av det de har betalt for å gjøre i den vanlige UEFA og lignende hans. Og så vil de ha en liga i tillegg der de skal ta dra sponsorinntektene vekk. Så liksom de vil ha begge deler. De vil ha,
De vil ha alle fellesskapets penger pluss svære sponsorene sine penger. Ja, og det, ja, og det altså, så du skrev på Facebook, Trond, du sa han der amerikanske eieren av Liverpool, som er masse andre amerikanske eiere som eier klubber i Europa, fordi de tror det er lønns, eller tenker at det har vært lønnsomt sånn. Så har jeg sånn idé om at jeg skal innføre en sånn amerikansk fotball-idé i Norge, ja. Som ikke funker, fordi at det er, igjen, altså det er mye sånn foreningsdemokrati i Europa, det går gjennom fotballklubber. Ja. Det går liksom at folk begynner helt på bunnen, og er med som i Laksevåg Lilleputt-liga, og så baller det på en måte på seg. Og det er jeg må si, det har vært utrolig sterkt å se hvordan liksom, fattige folk i Øst-England har revet de der forpulte milliardærene ned fra piedestalen. Ja. Og sagt at dette finner vi oss faen ikke i. Og så må de endelig må de der forbannede kukene på denne arenaen bare gi tapt. Og gå ut og unnskylde seg og si at beklager. Mm. Vi tok feil. Og det bare si, altså jeg holder med et, selv med et Premier League lag fra Øst-London og hvis du har gått på en pub i Øst-London før du går på en kamp i Øst-London så får du med deg jævlig mye sosial realisme folk som har det vanskelig tøft, mange måter fotballklubben de holder med er det eneste lyspunktet de har her i verden. Jeg må jo si at, og dette her er liksom, dette er en seier for rettferdigheten. Virkelig. Og det, dette er liksom arbeiderklassens hevn på mange måter. Og det er liksom, det som er interessant her, jeg må si, det er veldig mange som har hivet seg på. Jeg setter jo veldig pris på at Boris Johnson også hiver seg på forsvar av Premier League og lignende hans. Men det har ikke vært like prinsipiell mot alle andre miljøer der og lignende. Det hadde vært kjempefint, da kunne vi kanskje funnet. Og til det som... Jeg skal ikke snakke om hykleri, for det er ikke hykleri. Men folkens, vet du hva? Dere er klart å vinne mot de største milliardærene i verden nå, for at du stopper en superliga. Hvorfor ikke ta det opprøret et hakk videre? Ja, ja. Det finnes mange milliardærene salter pengene sine i skatteparadiser. De forurenser. De deltar på så mye kriminalitet og skit og faenskap verden over. Folkens, dette her er sjansen deres. Det kan funke. Man snakker om at ingen er for en væpnet revolusjon og lignende hans, men man kan gjøre det fast med gode protester og hardt press. Vel, det er viset at det fast klarer seg å gjøre. Bare sånn en liten inspiration talk her nå. Håper dette her kan belønne seg vel hemmelig ved neste valg. Når det er i Norge så er det et valg nå til høsten. Vel, husk det greiene her. Det er faktisk mulig å endre ting. Det burde være inspirasjon her, spør du har fått ut av det. Ja, jeg synes det. Og igjen, altså, jeg mener, Ståle Solbakken, og han begynte med det der human rights football, så ble han utskjelt og idiot, og det betydde ingenting, og det var latterlig alt det der. Og så spilte Norge to kamper med de der human rights t-skjortene. Og så, ja. Så neste kamp så Tyskland med akkurat samme budskapet. Og det er liksom det skal Ståle Solbakken ha da. Han har også skjelt ut det der Super League. Og sagt at dette her, den kynismen er umulig å gjenopprette. Men han har igjen vist at, og det mener jeg også, Trond, at han har igjen vist Trond Solbakken at liksom og lov på at han har sagt selv at han er en han er sosialist. Ja. Han har sagt at han er sosialist, og det har vært åpen for. Og han får en norsk fotballbund, og de har ansatt han som fotballtrener for landslaget. Og han viser det i praksis. Altså, ja. Han har solidaritet, og han får gjennomslag gang på gang på gang på gang. Og i møte med ganske kyniske kommersielle krefter, og det, jeg tror at det er et tegn på at verden er sulten på noe annet. Altså, det er et eller annet, det er noe med at man orker ikke mer av sånn
være en nyttig idiot for markedskreften og alt det der. Så nei, det er mulig å gjøre en forandring, men om andre, det er mulig å gjøre samme opprør på samme område innenfor fotball, som vi har sett inn i fotball, det er jeg usikker på. Men altså, fy faen, fotball kan forandre verden. Fotballen er en fantastisk idrett. Og fotball har alltid betydd jævlig mye for demokrati og likeverd og hele verden. Så er det med deg, er det at hvis man kan ta opp andre tema på samme måte, så har det vært fantastisk flott. Ja. Så er du, hvis du hater fotball, så har du hatt en jævlig dårlig uke. Sånn. Jeg ser ikke så mye på fotball, men hater ikke. Det er like, du det er hater det ikke, sant? Nei, jeg hater ikke. Det er bare mange ting jeg ikke ser på som jeg heller ikke hater. Liksom. Jeg er sånn moderat interessert i fotball. Jeg har ikke fullt så mye med på lag, men jeg får, det er sånn umulig ikke å ta det med. Jeg synes ofte med fotball, det kan ofte være litt dominerende. Du har liksom egen sport, en nyhet, du skal ha kanskje egen kulturnyheter også på TV. Bare sånn litt tips. Når du har 24... Og jeg kan godt skjønne at i gamle dager var dette her problem, men du har en 24-timers nyhetskanal TV2. Dere kan putte inn kulturnyheter også. Det er en halvtime i løpet av det. Fotball er jo kultur. Det er blodharig, men det er greit. Blodharig er blodharig, så jeg synes det er egentlig helt greit. Det er som det må være, egentlig. Men midt under koronakrisen, folkens, har vi faktisk vist at grådige jævler kan faktisk bli tatt og revkjørt. Og jeg er bare litt de personene som fortsetter å forsvare dette her, og lignende, så later at ja, det kommer til å komme. Nei. Når folk først har skjønt at de kan få opprør og fannere ting, så tror jeg faktisk at det her ikke kommer til å komme. Ja, ja. Ja, bare en liten hyllest i bonusliga-eierne, som ikke ble med på noe av dette her. De vurderte det ikke engang. Tyskland? Nei, ja. Vel. Det var egentlig kun spanske og franske klubber og de britiske som var med, da. Og de britiske trakk seg jo en etter en, og til slutt var det kun spanske som stod tilbake. Da. Det ble jo... Men altså, det var en norsk løk for en eller annen leder for en eller annen sponsorklubb, for et spansk klubb som klarte å fortsatt heie på Super League etter at alt var tapt, så... Johannes. Det er alltid en eller annen sånn, ja, men jeg synes at dette er, jeg synes elitisme er bra. Jeg synes faktisk det er flott. Ja, ok, fint da. Kanskje du kommer si at rasisme er bra da, når det røyner på. De får bånden av løkrull. Uansett, vi skal faktisk gå til reality-verdenen, som vi egentlig alltid gjør, og faktisk glotepuss sier faktisk endelig, ja, noe som kan lyfte fornuftig. Kanskje ikke så veldig motende, at han er blitt, vi har jo nevnt opp Chartersveien har fått brent munnbind, og glotepuss sier fra skandere dere, fra hafra til helvete. Jeg visste ikke at glotepuss hadde risa, men gratulerer, glotepuss. Ja, det skal han ha, og han sa at det er så viktig med, altså, jeg er så overrasket når jeg så det i klippet selv, og sier at liksom, her står liksom, sykepleier og leger står på døgn rundt og kjemper på, og så er det et par sånne der idioter står på siden og bare nei, dette tror vi ikke på. Nei, det kan ikke være fakta. Og du sier at de må skamme seg herfra til helvete. Jeg er helt enig, glotepuss. Det skal du ha. Altså, ølet ditt smaker piss. Og det er veldig mye rart med deg, men altså, du er god på bunnen du også, altså. Det skal han ha, altså. Den er grei. Så all respekt for Lotepuss. Jeg må si det når det kommer til denne koronamotstanden, egentlig. Er det ikke morsomt at mennesker som i ett sekund sier at vi må tenke på sikkerheten til landet? Ja, ja. Vi må ha folk ut i hæren. Vi må ha sterke forsvar. Og kommer munnbind. Ja, brenner vi munnbind. Ja. Det er staten. Prøv å ta oss. Det er ikke for drag å gå med munnbind. Eller skal jeg velge å ikke gå med munnbind, så selvfølgelig hadde det vært deilig å slippe. Det klør, og det er ikke alltid like bra. Greit nok.
Ja, folkens, se på India, se på Brasil. Ja. Dødstallet øker. Jeg jobber utestedet. Ja, jeg vil faen ha utestedet åpen, selvfølgelig. Men alle der kommer jobben med. Ja, og Kjartan Svein, som alltid prøver å hive seg på riktig bølge og holde på. Og derfor brant munnen min, for han trodde sikkert kanskje at vi var inne i en bølge der det skulle bli en sånn kollektiv motstand mot koronatiltakene. Nei! Du tok feil der igjen, Gitt. Ja, så Kjartan Svein, du kan ta deg en... Det er altså, sikkert surt å være Kjartan Svein, ikke lov til å reise til syden og holde alt det greiene der, men altså... Ryk og reis. Jeg vil ligge på god strand, oppe og snakke nattklubb. Jeg har lyst til å sitte ute og drikke med deg, men jeg har ikke drikket sammen siden januar, faktisk. Jeg har lyst til å reise til Danmark og sitte på en eller annen åker og drikke et par tuborg som jeg har kjøpt på en fuckings butikk i Danmark. Det er det jeg har lyst til. Det er det jeg har lyst til. Ikke være på en eller annen beach i fuckings Madeira, så det er jeg... Jeg har lyst til å ha en skikkelig gutt- og tur-ekspedisjon til en lille apotek, faktisk, hos Andersen, restauranten borte i København, der du får fast måltider som er så fucking svære at du må nesten ta gaffeltrøkt og fare ut etterpå. Der de har hjemmelaget snaps, går på vinyl-shopping, og passe på Bård Hoxhaug og ikke gå på horehus. Nei, uff, gud, jeg sa det igjen. Gud av meg. Nepp. Og kjøpe et par husmålpapirfilmer til Rune Askeland. Vi må ikke si det heller, nei. Gud, nei, det si. Ingen pornofilmer til MDG-politikere fra Stavanger. Ja, MDG-politikere som liker porno fra Stavanger, sa du? Hvem er det? Nei, vi skal gå inn på det. Men vi skal gå til nabolandet til Sverige. Vi kan ikke si at det er Rune Askeland, nemlig. Sverige har et problem. Og det jeg setter veldig pris på at media har laget hardt fokus på dette her. Og det som er litt morsomt med dette problemet er at det var et problem jeg trodde faktisk ikke faktisk var mulig. Med tanke på hvor mange menn det finnes i verden. De har mangel på sæd. Ja, akutt mangel på sæddonorer. Det er jo... Men som jeg har snakket om mange av før, så dette handler jo om å gjøre tilbudet mer attraktivt og tilgjengelig, tenker jeg da. Men Anders, her må vi faktisk nødt til å komme med en ny idé igjen. For liksom, det er jo, altså, du kjører rundt, alt kan jo leveres på døren og hentes på døren og fraktes fra dør til døren. Hvorfor ikke? Altså, alle folk har en liten runkekalender, så vet jeg at jeg skal ta en liten runk klokken 9 i morgen, dere kan hente resultatet klokken 9:30. Og så kommer de på døren din med frokost til dem, og så tar de med koppen. Se? Ja. Ja. Sant? Er ikke det en knallgod idé? Du tar et runk, og så får du glasspizza, for eksempel. Altså, det, hallo? For alle folk sitter jo og ikke får noe uansett. Nei, men altså, hvor er midlet som stimulerer til at man skal, eller ikke under smørbrød, liksom, eller litt kaffe som liksom, du har fascinert folk til å kjøre på? Eller burde vi tenke litt mer sånn i en sånn form for helsemessig, hva heter det, glory hole-retning? At... du kan kjøre kuken ut av postluken en morgen, og så blir det en viss betjening på andre siden. Og om det er Olga på 87 som er sykepleier og gjør litt innsats i den koronatiden, eller om det er en annen, det vet du ikke. Liksom. Nei, alle var i en sånn strekning nå. Ja, og du vet at et godt sug, det suger mer fra det himmelen, så det er, altså, tar du ut gibisse også, så er det jo sikkert nesten så fint det. Det sa jeg ikke, altså. Men altså, det er jo liksom sånn, hvis det er akutt, altså, det er det jeg snakket om før, altså,
begynn med sædbussen, begynn med et eller annet, begynn med betal 1000 kroner for en ladning, på en måte, hvis dette er et problem. Eller som så du har damer som ammer så alt for mye melk, så får de på en måte kan de være sånn morsmelk donorer da, sant? Og sånn måte som kan en eller annen fyr ha seg med damen og så ja, skal hoppe av i svingen og er sæddonor, så kan du liksom hoppe, få en skikkelig god landing av det da. Så jeg synes at man skal, her skal tenke litt utenfor boksen, for å si det sånn. Ja, tenk litt nytt. Eller akutt sædmangel, så ja. Ja, det finnes mange muligheter her. Gamle tenk på alle disse gamle byggene rundt omkring som bare står der, kan man si da. Ja. Hvorfor legger ikke sentraler i steder der det er faktisk færre folk som bor? Distriktene bare fylles opp med menn. Hallo? Ja. Hallo? Det er en bensinstasjon som er det, sånn, tenk på å se til som Høydalsmo i Øvre Telemark. Det er jo sikkert mange, når jeg var der, bodde i tiden, så da jeg var på ferie der i stedet, så var det to butikker og kaféer og alt mulig, og alt forsvinner, kan for folk flytte vekk derfra. Så det er så ledig bygg. Ja, så at du kan faktisk få verbsentral. Og vi snakker jo om også, hva med det at de faktisk en gang i måneden måtte faktisk, de måtte møte opp fysisk til NAV? Og for å få den sjekken inn, så må du bare klinge kuken inn i en sånn liten luke, og så vips, jep, så er det to flyreismerk. Ja. Og utbetalingen på NAV-greiene kommer ikke før, ja, du har satt ditt innskudd, kan du se. Innskudd mot innskudd. Ja, det innskudd. Ja, ja. Så, hva, folkens? Dette her må jo være det var det beste folkens ideen jeg har noensinne hatt. Igjen så har ikke PR-bransjen ringt meg. Jeg har ikke sett noen telefoner. Altså, de eneste som ringer meg er mennesker som bare har lyst til å ha penger, så folkens, hva med ideer, hva med jobb? Det er alt for lett igjen. Det er jo typisk oss da. Ja. Men vi skal gå videre til politikken, og en person vi ikke har ikke har snakket om på veldig lenge. Ja, gjør man det? Nemlig Jarle Andøy. Og vi har sympati med Jarle Andøy. Han har vært i konflikt med norske myndigheter, og reist rundt på sine båtprosjekter, og jeg har prøvd å vise litt sånn matchholding. Jeg vet ikke helt hva som kaller det, men ok, greit. Og fyren er ikke helt konvensjonell, kan man si da. Nå har også han bestemt seg faktisk for å faktisk lage et politisk parti. Ja. Og du må si at før var det lett å starte politisk parti. Nå er det faktisk at alle tror det at et politisk parti, fordi de kan få bra stockfotos på nettet, så kan de faktisk lage et politisk parti som faktisk får ta seriøst. Og egentlig når jeg søker på Facebook, så finner jeg sånn 1001 papurte partier som faktisk mener et eller annet. Og liksom til felles er jo nå blitt det nye slagordet at at nummer en sier du antiglobalist, et ord som faktisk egentlig ikke betyr en dritt. Ja. Så, og du kan si at du har puttet norsk flagg der, og si at du er imot innvandring, så har du et politisk parti. Ja. Og de her er, jeg kan si, de er lei av dette partiet her, er greit nok, de er lei av skjemaveldet. Og det gjelder offentlig veta som ødelegger naturen, naturarven, miljø og fremtidige generasjoner. Ja, ok. Hva er det med de tingene der som jeg mener ikke SV har en variant av, MDG har en variant av, Venstre har en variant av? Nei, det er liksom sånn, altså, hvis du er, altså, det er selvfølgelig at vi her er motivert av motstand mot reguleringer og sånne ting, og på en måte så er jo han Jarle Andøy en sånn kjørøver som
vil være fri og reise rundt overalt og sånn. Men så føler jeg at hans sinne mot offentligheten begynte når han reiste ulovlig inn i Antarktis, var det vel, uten å informere sysselmannen, eller sysselmesteren, sette han opp, på Svalbard. Ja. Og fordi at han er forbannet på at sysselmannen kun forvalter lovverket for den regionen, som alle vi andre er for. Altså, vi er for at nei, du kan faktisk ikke reise inn og forstyrre isbjørn eller sel og sånn. Og det er poenget. At vi har sånne regler fordi at sel og isbjørn har ikke annet fornuftig forsvar enn loven. Nei. Så at hvis du hadde hatt lyst, Trond, til å gå ut og skyte isbjørn på Svalbard, og noen på Laksvåg betaler deg 5 millioner for det, så har du kanskje lyst til det. Men så sier loven at nei, det kan du ikke, fordi at denne arten må vi ta vare på. Da har vi et globalt ansvar for at den arten er faktisk også fra Norge. At Jan Alden er sint på at liksom at ja, jeg får ikke lov til å være en kuk overalt. Ja, jeg står og pisser midt på Jungstorget i Oslo. Kom politiet i bot. Jeg så på til Svalbard og forstyrrer Valros. Hvor sysselmann. Jeg betalte for lite skatt. Jeg betaler ikke moms. Det er faen ikke synd på deg, forbannet kuk. Det er sånn, kom igjen. Det er sånn suttring. Jarl Andøy, kanskje du bare melder deg inn i liberale, hva heter det for noe? Alle som er imot, det er så mange som partier som er imot offentlig regulering. Piratpartiet. Men det er imot offentlig regulering som de personlig er sure på. Ja, nettopp. Altså, bare den lille biten som ødelegger for noe som de akkurat vil, men alle andre skal reguleres. Alenemødrene må få bedre betalt, men jeg må få lov til å ikke betale skatt den skal inn til havneskatt i Longyearbyen. Nei, for noe jævla piss. Og alt det der, altså, hver gang du er misfornøyd, så kommer man danne et nytt parti. Og så har jeg sagt, Jarle Andøy, det finnes et parti som heter Liberalerne, som har lyst til å avvikle staten. Liberalistene, ga det seg da. Liberalistene heter de, stemmer det. Og det er et libertaristisk alternativ som du kan gå for hvis du vil. Så starte nytt parti er forstendig meningsløst, og folkevett er jo akkurat det samme som bompengelisten. Det er bare at bompengelisten folkevett er et nasjonalparti, og bompengelisten er kanskje et lokalt initiativ. Ja. Ja. Det er jo samme driten, begge deler. Ja. Det blir virkelig for dumt, gutter, som holder på den måten her. Og at vi virkelig trenger flere partier, nei. Jeg synes, det er sånn oppsiktsvekkende, hvis andre gjør sitt til valg for de kristne, eller samfunnspartiet, ja, sant, eller et eller annet sånn mikroparti, det var litt tøft, men å tro at alt det der sånn, eller helsepartiet, men alt det der at vi har sviktet saken, vi skal slå igjennom. Ja. Det har vi gjort før, og vi har helsepartiet. Ja, helsesaken er så viktig. Ja, helse er viktig. Men helsesaken omtaler jo alle andre partier hele tiden. Så, nei, vet du hva? Jarle Andøy, jeg tror du begynner å bli voksen, du også. Jeg skjønner at det var tøft for deg når du var 25 og reiste rundt hele verden. Og hvorfor måtte staten kreve skatter og utgifter, og hvorfor måtte du gjøre sånn og sånn og sånn? Nei, hvorfor? Fordi at neste gang du er fucking klar å havarere berserk utenfor Tromsø, så kommer staten og henter deg. Da får du redningsselskap der. Da får du redningstjeneste. Da får du alt. For det er en ting som pandemien her har vist, det er jo det at de ene personene som er mot staten egentlig elsker staten i deres øyne. For pandemien har vist at hvor alle menneskene som har snakket om det private kan det bidra til kulturen hvis vi bare gir rom for det. De kan det bidra, og de kan bidra, og vi kan bare gi seg sjanse til det.
Vel, folkens, dere har tjent sykt mye penger på den pandemien her, og dere har hatt sjansen til det. Hva har skjedd for noe? Absolutt ikke en dritt. Så alle har hatt sjansen til under pandemien her fastelse å gjøre noe. Alle de mest rikeste i verden, alt mulig, men det er gjort, de har vært sure, de har fått nok penger, og så har de gått til staten for å få penger, de utgiftene som de mener de skal ha. Ja, men jeg tror ikke det er de som skal ha det. Ingen andre. Ja, vi hørte siste gang, det er oppe en diskusjon om litt jamfører han Lotebu-saken om han der konspirasjonsteoretikeren som døde av korona, som hadde en vanvittig fest på loven sin for at han var mot korona, som også hadde en lei tendens til å, når konspirasjonen hans ble til slutt ringer gikk rundt, og han kom til konklusjonen sin, da hadde han lei tendens til å mene at det var jødene sin feil, han også. Oi, den er en klassiker. Ja, det er en klassiker. Det er fantastisk, kan du gjøre. Og så synes du alltid kommer frem til at det er jødene sin feil. Hvor han var alltid på jødene, uansett. Ja, det er sånn, ny sykdom, jødene. Ja, til og med her. Ja. Det er så morsomt, det er jødiske marxistene og kapitalen. Ok, så det er marxist-kapitalister og jøder, hæ? Sammen med Johan Brundtland. Så har skapt korona. Til og med på Flaktveit, det lille området jeg bor i med 6000 innbyggere, innenfor Bergens bygrense, for så vidt. Til og med her har vi en fyr som kaller seg forsker, sitter på nett og forsker på ting, konspirasjonsteorier. Han kommer alltid frem til at det er jøden sin feil. Det er samme han der fyren som døde på lovfesten i påsken, hvor det var, og det er jo alltid trist at folk dør, som jeg har sagt før. Ja. De har en helt, helt genial teori. Alle må forstå at dette er en ring som alltid lader, og så er det jøden sitt feil. Altså, Goran Brundtland var jo jøde. Kom igjen. Det er så latterlig, det er så teit, og så patetisk, og det er så nedrig. Og latterlig at jeg må bare si som Lotepus, det er bare så grine av, og det er så patetisk og teit og latterlig og kom igjen, og jeg bare, vi kan bedre enn det pisse her, altså. Vi kan virkelig bedre. Jo, men alltid sånn, vi snakker om vi kan bedre, men kan vi egentlig det? Åpenbart ikke da, dessverre. Det er åpenbart overhovedet ikke. Alle går til brennende munnbind og folk dør, så gir man skylden på jødene. Det er bare vel. Enkelte ting lar seg faktisk aldri jeg bare slutter å endre meg. Vi skal snakke om jøder. Vi skal over til en helt annen mann. Det jeg har hørt om mennesker som sier at de puler mange damer, og de har purt så mange, og de har brukt så mye tid til å pule. Men jeg må faktisk si at Per Sundnes, jeg har pult mange meter. Ja. Hvordan er det fucking som måler at du har pult meter? Mener du at hver gang, så tenker du at du har en, som deg, Anders, en 30 centimeter lang kuk, at du måler at, ok, nå kjørte den inn, det er 30 centimeter, kjørte den inn en gang til 90 centimeter, og så, hvorfor kan du regne pult meter? Ja, og det er jo Per Sundnes, som er på ball her, altså gamle, god gamle NRK, Grand Prix-fyren, som er veldig på her, og han er jo, sier at han er veldig sånn trygg på at han er homofil, og bor sammen med samboeren Tore 67 på helvete. Oi, oi. Han må være sprek. Men at sex med kvinner har vært viktig for han, og derfor har han pult mange meter. Men altså, jeg skjønner at du kanskje er litt sånn seksuelt utsatt til kvinner hvis du måler meter på innstøt og innstøt, altså inn og inn. Sånn, 1, 2, 3, 1 meter, 4, 5, 6, 2 meter, 5, sånn.
Det er, altså da er det sånn maskinell, lite erotisk, emosjonell til, tilnærmet til sex med kvinner da. Og kanskje derfor er han homofil, men altså med all respekt. Altså, du, men altså, jeg har hørt om homofil som døp sitt puler i meter. Og han, så, hvor mye sex hadde du fjor? Nei, jeg hadde en halv maraton. Altså, det er tau i meter, og vi har mye å si, mye veistrekninger i meter, og kilometer, og mil, og alt mulig, men altså, det er sånn, det er sånn, altså, det er jo, ja, hva skal vi si da, Peter North, har han pult maraton? Altså, har han det på en måte? Ja, hans knulling tilstår et triathlon-konkurransen Ironman, for eksempel. Triathlon-knulling, altså hvis du beregner da fra kukens lengde versus kjedens lengde, og så inn og ut, så er det kanskje sånn, kanskje, altså, mange menn du kunne fått opp på seng, opp på sofaen, hvis du bare hadde kanskje sånn invitert til knullemaraton, altså. Ja. Eller halvmaraton og for så vidt innspurt. Ordet skrittteller må jo bli noe helt det må jo bli for en helt nytt. Ja, ja, det er for en helt ny pustende ut. Ja, i går gikk jeg 5 skritt. Altså, da har du 8 med 5 forskjellige skritt, eller? Det, jo, det kan jo bare utroskap, det, altså, det er mye. Eller har jeg uttalt at du bare er veldig veldig løs og har det med mange da. Men jo, det er sånn. Jeg synes det er litt sånn, det er jo fascinerende. Og jeg, Per Sønnes, altså, hvorfor har du sånn, det er bare sånn, hvorfor må du si det? Har det betydd mye for deg? Altså, ja. Jeg er heterofil, jeg har ikke noe behov for å prøve å finne meg selv i noe av sex med menn. Jeg dømmer ikke andre menn hvis du gjør det. Jeg bare sånn, jeg føler ikke hvordan det skal gi meg nærmere å være så ekstremt viktig for meg. Rett og slett, jeg tenner ikke på menn. Men jeg skal likevel bryte den barrieren som heterofil mann for at jeg skal oppnå en ny forståelse av hva da? Nei, ikke heller. Så, men likevel, ok, pul i meter, folkens. Da foreslår jeg at når du står med linealen sånn, det blir litt usexy og litt sånn 1, 2, 3, 30. Ok, hvis du har, sier du 15 centimeter av penisen din går inn, altså, bare du kjører den inn i dagen, så 15, 30, 45, så bare, jeg skal bare vite meg hvor langt vi kjører, bare 5. Da er det kult å innføre idealtid. Ja, altså ikke idealtid. Jeg tror damer er opptatt av ikke hvor mange ganger du faktisk kjører den inn, men hvordan du kjører den inn, og ja, litt stimulans til lignende. Så det er sånn, jeg purte damer. Hvor mange kilometer purte vi, kjære? Ja, jeg purte det 5 mil. Ja, men hun kom etter 1, og det var idealtiden. Ja, ja. Vi kan ikke akkurat diskutere dette her med Sofie Marek på besøk, men pul i meter, folkens. Ok, kommentar til dere, folkens, bare legg under i folkens kommentarfeltet. Jeg blir veldig lei av mennesker som hender dette i purer damer. Jeg har hørt Bea her, og de sier at folk snakker om den perfekte sommerkroppen. Igjen, når det tar til stedet om. Og jeg må faktisk tilstå, Anders, at jeg faktisk har begynt å trene litt den fine sommerkroppen. Jeg har ikke gjort det for å få sommerkroppen, jeg har faktisk gjort det fordi at jeg trenger å komme i form. Og det er liksom kanskje litt creepy hvis jeg er på 46 faktisk går og viser meg frem til unge damer, men jeg er ikke Bård Hoksrud. Nei, gud, nei, nei. Jeg er ikke Søvik. Nei, nei, gud, ikke Søvnis. Nei, altså, ikke Nene Søviknes. Okay, ikke Søvnis, ikke... Ja, men du skulle ikke ha 69-koppen, du skulle ha sommerkoppen, var ikke det forskjell? Ja. Ja, og jeg beklager, folkens, at ikke gjør det. Bare gå ut med den kroppen du har. Ja.
Ja, det er jo alltid flott å, altså, så jeg også driver jo og holder med aktivitet og kjører på. Jeg synes det er givende og flott, og det gir meg et eller annet, men det er noe spesielt på de der som tydeligvis har investert hele vinteren i å trene hardt og lenge for å få sixpack og sånne ting. Og som en gang, det er liksom sånn sol og klart vær, men kun 5 grader i luften og 7 motvind, så må de gå i bare overkropp. Og de må bade. Og så påstår de at nei, det er kun fordi at det endelig var sol og litt vår. Bullshit. Det handler kun om at man skal ha investering fortell litt på at man har investert vinteren på å trene hardt på treningssenter. Jeg vil ut, ja, altså... Men det er sånn, du kan også si, det her sier litt om media, hvert eneste år, det samme. Det er liksom sånn at, sånn der, egentlig sånne gjenganger, som at Unge Venstre alltid må finne på å foreslå vin i butikk hvert bidrag i år, som har sånn blitt en tradisjon i overflat fra FPU, som igjen betyr at at noen at KrF snakker om abort, at noen snakker om fuckers. Altså det er sånn klassisk sånn, du kan bare sånn lese det virker om at det virker som de har sånn en liten rulett sånn der, skal vi se hvem har ikke vært lenge på bordet nå, ok vin har ikke vært der på en stund, sommerkroppen har ikke vært der på en stund, la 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 la. Ja, sant. Og det nei, men synes det sånn, kanskje folk bare er ærlig med seg selv, altså, ja, altså, en ting å trene for seg i form, eller for å liksom, få litt sterkere kropp for å følge opp et eller annet. Hvis du kun liksom trener for at du liksom skal vise deg frem og stupe og gå rundt i barnekopp, så vær ærlig rundt det. Si at, ja, jeg er en sjovinist. Jeg liker å gå... Det er selvtillit. Selvtillit. Ja, det er jo det. Sånn, altså, og det er jo vi i en tid med diskusjoner om hvem har lov til å ha Instagram-konto om å legge ut bilder av kroppen sin på Instagram. Damer som er litt såkalt lubne får jo bare drapstrusler og faenskap og alt mulig, ja. Hvis de gjør det. Og det er jo ekstremt nedslående, dette er en oppvoksende slekt, og jeg må si at det er drit å dra i det. Og det blir for dumt, og for teit, og alt det der. Og alle har rett å trives i den kroppen de har. Og det som er viktig enn å ha en fin kropp, er jo en god radiostemme, Trond. Ja, det er det vi har. Altså, se på stemmen vår, hva er det egentlig større for noe? Ja, det, altså, vi kan jo vibrere folk til orgasme, vi, faktisk. Ja, det kan vi. I forhold til meg har gjort det. Du kan sette lyden på sette den på god bass, så kan du få orgasme i din egen heim. Ja, vi gratis! Helt gratis. Helt fuckens gratis. Audio-orgasme hele tiden. Ikke sånn orgasme som du kan. Vi kan nesten, også kan du sette på pause, og så kan du gjøre det en gang til. Ja, ja, ja. Det er du. Herfra til evigheten. Herfra til evigheten. Du kan komme av oss, vår erotiske gang på gang, ja. På fuckens gang. Multiorgasme rett inn i himmelen. Men å ta svalestup fra 12-meteren eller 10-15-meteren, det tør du kun en gang. Men når du hører på oss, det kan du gjenta mange ganger, vet du. Ja. Så folkens, drit opp i fuckings sommerkroppen. Det vi skal begynne å fokusere på nå, er jo selvfølgelig at Arbeiderpartiet har hatt landsmøte, som dere sikkert vet. Jeg skal gå inn og snakke om rusreformen, jeg vet hvordan det gikk, men nå er det noen partier som ikke har gitt, og det er nemlig Senterpartiet og det er Fremskrittspartiet. Så hva, Anders, var dine spådommer?
Hva er utrusformen, eller hva... Ja, nei, men hva tror du kommer til å få ut av Senterpartiet og Fremskrittspartiet som landsmøter nå? Fremskrittspartiet, Senterpartiet, skal vi se, de skal ha faktisk nå i juni, og... nei, jeg ser... Nei, altså, du, juni, og FRP, skal vi se her, FRP skal ha landsmøte 8. til 9. mai. Ja, ok. Hva tror du kommer? Nei, altså, det kommer jo bare det at FRP er helt enig med Senterpartiet i ruspolitikk, og så begynner å flørte med distriktene, og ta litt inn på det, og bla, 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 og så... ja, det er akkurat som Kåre Willoch, nei, akkurat som Kalle Hagen i møte med Kåre Willoch 86 bryter de forstendig med Høyre. Og sånn. Så, det kan vi få, altså, hvis, altså, det, Arbeiderpartiet har jo åpenbart istet seg på samarbeid med Senterpartiet, så, så jeg tenker at vi får jo en helt jævlig konstellasjon til høsten. Så hvis SV tenker på å inngå der, så ja, så vil jeg tenke meg om opp til flere ganger. Så nei, jeg er pessimist for tiden på tanke på nasjonalpolitikk. Tror jeg får fire jævlig år med Senterpartiet og AP. Og så kanskje slipper liberale fire krefter til etter det. Og med liberale frikrefter så tenker jeg faktisk kun, og både på Miljøpartiet De Grønne og Venstre og KrF og til og med. Altså at vi kanskje kan endelig finne en eller annen form for sentrumsbasert løsning da. For en som Senterpartiet vil, de er konservative, og de vil stoppe samfunnsutviklingen. Altså Senterpartiet vil være konservative og leve som vi gjorde på 80-tallet. Mm. Det, det, det er jo det Senterpartiet vil. Altså, de vil skru klokken tilbake da. Og skal du ha sånn mehe-AP, så bare ja, vi drømmer tilbake til de gamle arbeidersamfunnene på 80-tallet, vi også, så det er flott og sånn. Så, så går det fort til helvete, tenker jeg da. Vi vet jo det at det, til, det jeg tror kommer til å komme ut av Fremskrittspartiets landpunkt, det er jo, la meg se, jeg har noen som kommer her, at MDG har lyst til å ødelegge landet på grunn av biler. Det tror jeg kommer til å skje. Sperregrensen må økes, for det nå som FRP har, ikke har oppslutning i byene lenger, så er selvfølgelig utgivningsordningen også urettferdig. La meg tippe også boligskatt, den skal de forby på landstekende plan, for det de får ikke gjennom i kommunen som de sitter faktisk og styrer i. Og så vil jeg si at MDG kommer til å skjønne fremstil som en vannmelon, grønne på utsiden og kommunister på innsiden. Ja. Det er landsmøte Fremskrittspartiet. Enkelt og greit. Mm. Ja, det er jo og Senterpartiet og FP. De er to, altså de er sånn, de møtes på nattklubb hver jævla fredag, og begge to liker dritings, og de ender alltid opp med å knulle. Ja. Selv om de sier til seg selv hver eneste gang at nei, kveld skal jeg gå hjem til meg selv og ikke gjøre noe ting selv. Så er det et eller annet med at de klarer ikke å styre deg, styre seg. Men det er akkurat samme konsentrasjon, og det er kun et tidsspørsmål, fordi det der kommer til å ende opp i samme seng. Ja. Stavlig talt. Og jeg må jo også berømme, de kan snakke så mye distriktspolitikk de bare vil, men det er som at de må snart begynne å stelle seg for spørsmålet at de kan skrike så mye at ting forsvinner vekk. Folk flytter ikke distriktene, for det er flere av offentlige arbeidsplasser der. Offentlige arbeidsplasser forsvinner i distriktene, for folk har ikke bo der. Og fordi de har ikke kompetanse. Nei, altså, jeg hørte nå. Ja. Ordføreren Rikard Kleven forklarte det her faktisk fra Vinje i Telemark. Han fortsatt sa det ganske greit, han, altså, under hans Senterpartiet når korona startet, sånn at de ville ikke ha for mange mennesker der når hytteforbudet kom, for de hadde ikke fått fylt opp alle legestillingen i kommunen. Hvorfor får du ikke fylt opp legestillingen i kommunen? Nei. Det er ingen fucking som mennesker har lyst til å bo der. Hvorfor har ikke lyst til å, selv en godt betalt jobb får de ikke til å reise dit. Så folkens, ja, still deg spørsmålet,
Hvordan skal du få folk dit? Du må stemme deg. Hvordan kan du forandre deg? Det sånn, altså, Senterpartiet og Fremskrittspartiet folk er liksom de svitte personene som går rundt og kommer masse rasistiske utsagn, klasker damer på rumpa og skjønner hvorfor de ikke får seg noe sex. Ja. Det er beste sammenligning jeg kan si til de folkene. Ja, ja. Senterpartiet har kommet hjem og på innsida innrømmer at de havner på lovfest med FAP til stadig et, og jeg skal ikke gi dere lyttere billig hode av Listhaug og slags i høye da, men det frister jo dessverre. Men altså, når han finner frem høygaffel og hun er klar for innhøsting, så er det jo ligger litt kort når naturen går sin gang. Hva skjedde egentlig det liberale? Jeg husker sånn at jeg husker også det ene første partilagene som faktisk foreslo legalisering av cannabis, det var egentlig Grünerløkka av Senterpartiet. Dette er ikke tull, det er 1997. Ja. Og ja. De hadde sånne her bilder av sentrumdommen, sånn nakne i det grønne og lignende. Det var sånn smålig sentrumdom, det var sånn smålig sånn hippieparti i en periode. Hva skjedde for noe? Ja, jeg husker det var som at Senterpartiet og på 90-tallet var tidvis en sånn ganske dølt, kjedelig parti som var for staten og forvaltningen og veldig sånn der veldig forsiktig sånn, og, i å ha en nasjonalistisk ja, sånn fremtoning og sånn. Husker gamle Lahnstein som var veldig tross alt klart å vinne EU-kampen, men hun var ikke veldig nasjonalistisk i retorikken i hele tatt. Nei, men altså det er jo på en måte at de hever seg på FAP-bølgen. Og så ser jeg bare i dag at de fører en sånn Trump-retorikk der programleder i Dagsnytt 18, ja, men hva mener du om det? Så blir det sånn her, ja, men Senterpartiet får levende bygder. Ja, men hva mener dere om at asylbarn blir sendt ut av Norge? Vi får levende bygder. Altså, ja. Det er sånn, altså, det er sånn de vil ikke ha en debatt lenger. De vil kun få fram et visst budskap. De er ikke interessert i dialog. Og jeg, det er jo, men altså, jeg tror at, og det er åpenbart at så Vedum er inspirert av Trump. Men altså, jeg tror på at han har fått seg et slag for bøyen, og at de har mobilisert alt for tidlig nå. Håper i hvert fall. Og de driver de propaganda som at ulv dreper barn. Nei, det gjør han ikke. Dreper ulv barn? Ok, ja. Nei, altså de mener at vi må ta på alvor at folk føler en frykt for at ulv dreper barn. Nei, altså det finnes et sang. Det er morsomt, man sier alltid man må ta frykt på alvor. Ja, man må det. Man må faktisk ta det på alvor, derfor jeg sitter og argumenterer mot noe. Frykt er irrasjonell, så kan du ikke fucking ta det på alvor. Nei, overhovedet ikke. Nei. Det finnes et sang fra 1875, eller hva det var, om at en ulv tok et barn, men det er ikke bekreftet. Det var bare at noen mente at det kunne vært ulv, og den gangen så kunne du ikke bare skrive ting inn på Facebook. Da måtte du skrive brev og holde på, sant? For det er litt kun pisspreik. Ja. Senterpartiet, etter min mening, samme FAP, altså det er Norges største møkkerparti, og Senterpartiet, det er, altså, bytt navn til nasjonalfasistene. Altså, kom igjen, vær ærlig med dere selv. Mm. Har du fremtidsnasjonalistene i FAP, og så har du nasjonalfasisten i Senterpartiet. Da er det sånn, kanskje kan godeste slags Vedum og Sjølister få et kjærlighetsbarn. Ja,
skal han hete Vidkun eller nej unnskyld det sa jeg ikke nej du sa ja, ikke nej det sa jeg ikke nej det var slik sagt oi Men folkens, før vi må runde av her, og folkens, det her var, vi var litt filosofisk hjørne i dag. Det betyr litt slitne, det betyr at de hadde litt for mye portvin i går. Uansett, neste gang det 1. mai spesial, så det kommer til å bli utrolig moro. Yes, det betyr bra. Marhaug en fantastisk person. Jeg ikke politisk enig med henne. Nei, men skal hun likevel ri oss som en mare? Før vi blir alt for morsomme så yes, folkens dette var gutta på golden nummer 17 for herrens år 2021 vi kommer tilbake neste uke som vi alltid gjør så folkens, kos dere vi her for deg yes. Spre og lytt, du finner oss på Spotify på Hola. SoundCloud, you good fucking mor, oldemor og ja Da det egentlig bare for meg å si at dette var Trond Vatten Tveiten og alt det med han hadde. Det var Anders Skolund og igjen ja, det var Yberstad. Og drikker full og dritt og runk og knull og gjør hva som helst. Ha det bra. Hei hei. Du har lyttet til gutta på golvet.